Velkommen til Fight Philosophy. Jeg heter Alexander Hagen. I dag skal vi gjennom kampen mellom Vasyl Lomachenko og Masayoshi Nakatani, Mario Barrios og Javante Davis. Og så skal jeg si hva jeg synes om pressekonferansen mellom Tyson Fury og Deontay Wilder. Før å begynne, husk å abonnere på kanalen på YouTube. Dere kan følge med på Apple, Spotify, Google Podcast, alle tjenester dere egentlig kan høre på podcaster. Og på Apple Podcast kan jeg legge igjen 5-stjerners anmeldelse. Så Lomachenko kom tilbake etter tapet mot Teofimo Lopez i fjor. Han vant på teknisk knockout i 9. runde mot Masayoshi Nakatani. Han hadde veldig mye å bevise etter tapet mot Teofimo Lopez. Han klagde veldig mye på at han hadde skadet skulderen sin, at det var derfor han gjorde det så dårlig, at det var derfor han var avventende i de første 6 rundene og ventet til slutten før han gjorde noe. Han var redd for at skuldra ikke skulle fungere. Han hadde jo allerede operert skuldra sin for før, og 3 uker før kampen så hadde skuldra blitt dårlig igjen før han møtte Lopez. Teamet hans ville egentlig utsette, eventuelt avlyse kampen, men Lomachenko ville fullføre kampen og gjorde det, og fikk bare sitt andre tap som profesjonell. Og nå hadde han på en måte veldig mye å bevise. Dette var jo bare hans andre kamp som profesjonell som ikke var en VM-kamp. Den eneste andre kampen som ikke var en VM-tittelkamp var hans debut, som så vidt jeg husker var en sånn slags mindre titel hos WBO, en 10-runder. Som han vant, og ellers har alle kamper hans bare vært VM-kamper. Og han sa at han tok denne kampen fordi at Nakatani gjorde en veldig god kamp mot Lopez i fjor. Riktig nok så vant jo Lopez ganske klart på poeng etter 12 runder, men Nakatani er jo utrolig høy og stor, og gjorde det veldig vanskelig for Lopez. Lopez ble truffet ganske mye. Og Nakatani er jo ikke en bokser, det er så veldig lett å se god ut med, fordi han har sine fysiske fordeler, kan du si. Men jeg hadde jo et spørsmål på forhånd egentlig, før jeg så den kampen, og det var, er Lomachenko for fokusert på revansje mot Teofimo Lopez? Overså han Masayoshi Nakatani? Nå har jo aldri Nakatani vært på nivået til Lomachenko, resultatmessig eller rent boksemessig, men det her er profesjonell boksing, og størrelse har en del å si, og styles make fights, og det her var jo en motstander som Lomachenko enten kunne se veldig dårlig mot eller veldig bra ut mot, og nå så han veldig bra ut. Nakatani har jo noen fysiske fordeler for at han er 1,82 høy. Det er jo helt gigantisk for å være lettvekt, som er 61,2 kilo. Han har en rekkevidde på 1,80, mens Lomachenko bare 1,70 høy og har 1,66 i rekkevidde. Men samtidig til boksing så sier man alltid høyde fordel, rekkevidde fordel. Det er bare en fordel om du vet hvordan du skal utnytte den fordelen eller rekkevidden eller høyden du har. Og Lomachenko er jo en mester på å få bokseren til å bokse på sine premisser. Loma er jo også naturlig mindre vekt. Han kommer jo egentlig fra fjervekt. Jeg husker jo allerede som amatør så var han først olympisk mester i 2008 i 57 kilo. Og i 2012 så ble han olympisk mester i 60 kilo. Og jeg husker at da han gikk opp i vekt så var han ikke like overlegen som han hadde vært i 57 kilo. Motsagen hans klarte å gjøre litt mer motsagen. De klarte å se motsagen hans litt mer. Og det er en grunn til at man har vektklasser i boksing. Men du kunne se fra første runde at det her var en sånn slags mulighet hvor Lomachenko ville vise seg fram. Han ville vise at hei, jeg er ikke for gammel. Jeg har ikke gått for mange kamper. Jeg har ikke nådd min peak. Jeg er fortsatt veldig god, og jeg er fortsatt den beste i verden. Han var egentlig mye mer aggressiv enn vanlig, for det mange sier at han bruker litt tid i starten av kampen sin. Han laster ned informasjonen av motstanderen sin. Han tar seg tid og leser hva de gjør, og så gjør han kalkulering etter hvert, så han pleier som regel å være litt avventet. Men nå venter han egentlig ikke på noen ting. Og
vanligvis mellom en southpaw og en ortodox bokser, Lomachenko er jo southpaw, så blir det litt skalling og sånn, og det ble det i første runde. Det virker som skallinga gikk mest utover Nakatani egentlig, for han liksom fikk en sånn grimase i ansiktet, sundet tilbake, og da traff Lomachenko med sin bakre hånd. Men det var Lomachenko som fikk kuttet. Det var liksom veldig høyt oppe på hodet, var på toppen av hårlinjen. Så det var en, det blødde ganske mye, men det virket ikke som det var et problem i form av at det kom inn i øyet. Og han kom tilbake til hjørnet, så tok cutman Russ Amber, som han som driver den rival boxing, boksestyret i Canada. Han så ut som hadde ganske grei kontroll på det kuttet. Lomachenko var jo mye mer aggressiv. Etter hvert så så du det veldig tydelig at han ville få Nakatani ut herfra. Han ville være offensiv, og han ville han ville vise gamle glimt av Lomachenko, sånn som jeg husker. Han ville få folk den perioden hvor jeg fikk alle til å, de kalte han Lomachenko, for jeg fikk alle til å bare gi opp. Han var mye mer aggressiv, han la mye mer press på Nakatani. Og Nakatani sin eneste sjanse var jo egentlig å gjøre sånn som Lopez gjorde i første halvdel av kampen han hadde mot Lomachenko, og bare være aggressiv, og ikke la Lomachenko få han til å begynne å tenke, bare være veldig offensiv og røff. Riktig nok å ta noen smeller på vei inn, men bare være villig til å ta den sjansen, være villig til å kanskje ta tre for å gi en. Det var egentlig det som måtte være mindsetet til Nakatani. Men Lomachenko fikk på en måte gjøre som han vil, og du kunne se litt sånn tydelig av det klassiske Lomachenko fotarbeidet. Han er jo satt på, så han pivoterte ut ofte, ut på venstre flanke til den ortodoxe Nakatani. Han tok step slide ut til siden, og så gikk han offline med kryss, altså han steppet ut til høyre, ut til den venstre siden til Nakatani, mens han slo sin venstre kryss. Det er egentlig en klassisk move fra en southpaw, og det var, ja, det var veldig mye kult og gøy å se på. Og etter hvert så gikk Nakatani litt mer til kroppen. Det er jo ofte en god taktikk mot en som beveger seg mye. Og Lomachenko er ikke så lett å treffe til hodet. Han hadde mye sånne fine slipp og rullet litt og dukket hver gang Nakatani som en hook. Så Nakatani gjorde, sånn sett taktisk sett, så var det riktig at han prøvde å gå til kroppen, men han gikk veldig lavt, så han fikk ganske mye tilsnakk og fikk en veldig streng tilsnakk også etter hvert, hvor kampleder sa at det her er den siste advarselen før jeg tar et poengtrekk. Så han gjorde det riktig i form av at han gikk til kroppen, men han måtte bare passe seg litt, for det var rett før han fikk en advarsel og poengtrekk der. Og problemet til Nakatani var jo at han falt inn i en felle de fleste pleier å gjøre mot Lomachenko. Han begynte å tenke. Lomachenko vil at motstanden sin skal begynne å tenke, for når motstanden begynner å tenke, så gir det Lomachenko mulighet til å gjøre akkurat som han vil. Han setter opp slagen på en veldig fin måte. Han gjør mange bevegelser før han slår et slag for å sette det opp. Han lurer motstanden og får det til å begynne å tenke. Og da ble det på en måte en helt feil kamp for Nakatani. Han ble stående på en distanse som ikke passet han. Han var på en måte han var jo langt unna ofte, men ikke langt nok. Han var for langt unna til at han kunne treffe selv, men da kunne Lomachenko bare unnvike slagene. Og så var Lomachenko veldig rask med det fine fotarbeidet sitt, som han lært fra ukrainsk folkedans da han var liten. Han var veldig rask til å bruke det fotarbeidet, og veldig flink til å bruke det fotarbeidet til å kutte distanse og komme inn. Og med en gang han kom inn, så gikk han ut på siden, og Nakatani visste egentlig aldri hvor han var. Han var et bevegelig mål hele tiden, og gjorde det veldig vanskelig for han. Og en bevegelse så i kampen som jeg er veldig stor fan av, er noe Willow the Wisp, eller Willie Pep pleide å gjøre, kanskje den beste fjærvekteren noensinne. Lomachenko, han gjør det ofte hvis han dukker under slag, men han dukker ikke vel under slag akkurat da, men han brukte sin førerarm, altså sin høyre arm, den fremste armen, og så tok han den rundt livet, og så pivoterte han ut samtidig. Det blir litt sånn en, ikke sagt sånn, bryteaktig move å gjøre, men det her er profesjonell boksing, og det skal litt til for kampleder å bryte inn. Han ga litt sånn der, hei nå, du må ikke drive med sånne her greier, men det er proffboksing, og det er kult å se på, og
Det fungerer, og det frustrerende. Og han tok og manhandlet han litt. Det der hadde... Jeg tror i amatørboksen så slår de mye mer ned på det, men samtidig så tror jeg mange kampledere har blitt litt forvirret. Oi, hva skjedde egentlig nå? Sånn, det er kanskje ikke alle som skjønner helt hva som foregår. I femte runde så havner det en klins. Og i boksing så sier man alltid protect yourself at all times. I klinsen så... Nakatani, det er ikke alltid fordel, som sa, å være stor, fordi han sto veldig oppreist, og han var ikke klar, han beskyttet seg ikke. Lomachenko tok også, han tok også, dro seg litt løs fra klinsen, han slo en kryss bakre hånd, mens han kom ut av klinsen, og så tok han en step slide, han tar, det er det som er så godt han treffer, så han alltid har flyttet seg, og så skal på vinkel, så han tok en step slide, og så slo han en høyre hook, og så slo han kryss, og så ny hook, mens Nakatani var på vei ned, og den hooken traff han egentlig ikke, men det var liksom bare sånn icing on the cake når han var på vei ned. Nakatani klagde på at nei, han var ute av balanse og sånn, men ute av balanse eller ikke, hvis du blir truffet et slag som gjør at du faller, selv om du snubler, så er det en nedslagning. Så, men han kom seg opp, og i neste runde, som i sjette runde, så traff Loma egentlig med absolutt alt han ville treffe med. Det var target practice. Nakatani visste ikke hva han skulle gjøre. Han ble stående der og tenkte for mye. Han ble stående på helt feil distanse. Når Lomachenko kom inn, så brukte han litt sånn, jeg vil ikke kalle det cross-arm defense som Ken Norton hadde, men det var på en måte Loma sin variant. Det er vanlig når man, mange lærer bort når man kommer inn på innsiden, at man står med parallelle bein, parallelle skuldre, høy double guard. Da har man et veldig sårbart og åpent mål. Ut av balanse, får ikke rotasjon og kraft i slagene, og man er veldig åpen. Men Lomachenko tok også, la armene sine inntil Nakatani, og da tok han og blokket kroppslagene, og så klarte han å skape rom til å slå med sine egne slag, og han klarte å dytte Nakatani bakover. Så det var en veldig sånn fet move å se på. Og Nakatani har jo knukket øyehullen to ganger, det var jo liksom begge sine forrige kamper, så han knukket høyre øyehullet, og øyet hans begynte å bli mer og mer hovent. Det så virkelig ikke bra ut i det hele tatt. Du kunne se at han som oversetter japansk, han setter på flere, alltid hvis det er en japaner som bokser, så ser du han oversetter han. Det er en sånn japansk dude med sånn grått hår over det. Han snakker veldig bra engelsk. Han kom opp i hjørnet. Han satt jo egentlig nede og hadde på headset og satt og så oversatt underveis, men da måtte han liksom opp, for legen måtte liksom få kontakt med Nakatani og snakke med henne og høre om det gikk greit. De virket ganske bekymret på grunn av det øyet hans. De var sikkert klar over skadene han hadde hatt på forhånd, så de var tydelig bekymret. Og i 9. runde så ble Nakatani egentlig truffet hvert eneste slag Lomachenko slo. Han ble sånn halvveis slått ned, gikk ned på et kne, og da tok dommeren og bare redde han, og vei av kampen. Det var ingen protest, og han var egentlig, jeg satt egentlig bare og ventet på at hjørnet til Nakatani skulle kaste en håndkle, for han hadde virkelig ikke en sjans i havet. Han måtte ha truffet med en, jeg liker ikke å bruke uttrykk, men lucky punch. Han var veldig utenfor, han hadde egentlig ingen sjans til å vinne. Lomachenko tok seieren, og jeg synes det her var en kamp hvor han fikk vist frem noe det alle ble forelsket i, da du så Lomachenko. Vi så fotarbeidet, vinklene, hvordan han setter opp slag, han varierer opp og ned. Han klarte å bringe action, liksom, han klarte å bringe til publikum, så klarte han å bringe action samtidig som det så veldig spektakulær og bra boksing. Veldig underholdende å se på. Så jeg håper jo Teofimo Lopez Sr., faren til Teofimo Lopez, var og så på kampen. Han satt og virket som han var heia på Lomachenko da kampen ble stoppet. De har sagt at han må ha en, hvis han skal møte Lomachenko, som var umiddelbart etter å møte George Kambosos Jr., de skal jo møtes 14. august. Jeg håper jo at det blir noe av den kampen, for hvis det er sant det Lomachenko sa, at han gjorde det dårlig på grunn av skulderen sin, så ja, nå virker den skulderen helt fin.
så håper jeg at det blir en omkamp. For Teofimo Lopez sin plan er å gå opp i vekt til superlettvekt. Jeg vet ikke, kanskje møte Josh Taylor eller sånn. Så han sier han skal bare en til kamp i den vektklassen etter å møte Kambosos, som er umiddelbart etter han. Så jeg håper jo at det blir den neste kampen. Uansett så er fremtiden til Lomachenko lys. Det var gøy å se han igjen. Og jeg håper at det blir noe av kampen mot Teofimo Lopez. Javante Davis gikk opp i vekt og slo Mario Barres på teknisk knockout i 11. runde. Det her var jo en kamp som gikk veldig forskjellige positurer på boksen, veldig forskjellige kroppsfasong, veldig forskjellig fysikk. Davis er jo veldig liten, men han kaller seg tank. Han slår jo som bare det. Han tok sin første titel i super fjærvekt, og nå gikk han helt opp til super lettvekt. Davis er jo bare 1,66 høy og har 1,71 i rekkevidde, mens Barrios er så mye som 1,78 høy og har 1,80 i rekkevidde. Så det ble jo egentlig en kamp om geografi, kamp om størrelse, kamp om hvor i ringen kampen skulle bokses. Barrios hadde jo AA-titlen. Nå var jo det her AA vanlig VM-titel, for Teofimo Lopez har jo AA-supertitlen, så å kalle det en VM-titel litt sånn, ja, det kommer an på litt øye som ser, det er litt sånn markedsføringsaktig greie, men alle vet jo at nummer 1 i den vektklassen er jo Teofimo Lopez, det er ikke Mario Barrios, så det var på en måte en lett inngangsport til Davis for å ta en titel i en ny vektklasse. Barrios tok jo AA-titlen da han slo Batyr Akhmetov, som bokset på underkardet, og det var ikke så veldig imponerende å overbevise han tok den kampen. Han slo vel Akhmetov ned to ganger, sitt husker, men vant på poeng. Du fikk ikke se Barrios fra sitt beste. Akhmetov gikk kamp på underkardet, og er obligatorisk utfordret til, ja, nå er det Davis siden han vant kampen. Og fra starten så du at Barrios brukte fysikken sin, han brukte størrelsen sin, og litt overrasket for mitt perspektiv, så tok han og presset Davis litt bakover. Men det var et veldig smart og taktisk og fint press. Han ble jo trent av en skikkelig sånn boksementor, Roger Hunter, som er kanskje mest kjent for å trene Andrew Ward, helt fra han var amatør til han ble olympisk mester, til han tok VM-titler både i supermellomvekt og lett tungvekt. Har jo jobbet med litt andre folk, blant annet Amir Khan senere. De bevegelser, det var ikke noe sånn rhythm step som ofte ser ut sånn. Det var små kalkulerte bevegelser, en tanke bak alt sammen. Og Davis er jo liten, men fremdeles utrolig farlig. Han kom inn i kampen med 24 serier, ingen tap, og hele 23 knockouts. Så selv om Barrios var en større mann, så måtte han passe seg hele tiden, for visste at Davis, eller han trodde på forhånd at kanskje Davis tar med slagkraften opp i vekt, så han var litt sånn avventende. Og Floyd skrek jo til Davis i hjørnet, for var jo bare jo sånn som presset, men han var avventet han, men Davis var litt avventende selv, og Floyd Mayweather var jo i hjørnet hans og skrek at han må være tålmodig for å finne ut av litt ting og se litt an, for selv om Tank Davis har veldig mange knockouts og er veldig god offensiv, så han er en veldig smart bokser. Du kan absolutt se at han har lært litt av Floyd, men det ble jo en taktisk kamp som egentlig passet Mario Barrios best, fordi det gjorde at han fikk bokser bak jabben sin, og han kunne utnytte rekkeviddefordelen sin, og han ble liksom ikke puttet i en situasjon hvor han gjorde veldig mange feil, og
jeg liker jo å høre hva treneren sier, og jeg synes det kjempeinteressant, rent sånn taktisk sett. Og han sa til Barrios at han ikke måtte lene inn med hodet, altså. Det er veldig vanlig, og kanskje man stepper inn, så går hodet med, men det går an å steppe inn i boxing uten at det med hodet inn. Selv om, ja, hvis man ikke har drillet nok på å liksom holde balansen sin, så er det ganske fort gjort at hodet kommer med inn, og det var veldig farlig, for det at Davis har jo en av de farligste uppercuttene i gamet med sin bakre hånd, så det virker som at de hadde, ja, Hunter er jo veldig opptatt av taktikk og studerer mye videoer, så han hadde jo helt sikkert tatt oss og fått med seg det, ja, definitivt fått med seg det på forhånd, at uppercutten var noe han måtte passe seg for. Så etter hvert så tok jo Davis fra Barrios jabben. Han, og da Barrios mistet jabben, så mistet veldig mye boxing hans, og måten Davis tok fra jabben, var, Davis er jo satt på, han tok og da så med høyrearmen foran, så tok bare kontrollerte jabben, eller førerarmen, altså fremste armen til Barrios. Og boxing er ikke sånn at man alltid bare skal stå i en høy sånn dobbeltgard og holde armene på plass hele tiden, men det er mye mer enn det som skjer, og man kan ta seg holde og kontrollere boxinget mye mer enn å bare stå der i garden og fange slagen og sånn. Det er så mange subtile nyanser i gamet at ja, så hvis man ser på litt mer old school boxing, det her er jo veldig kjent med det har sikkert sett masse kamper med George Foreman. Mange, de som ikke er sånn lærde i boxing, de som ikke kan så veldig mye boxing, ja, men George Foreman er sånn veldig sånn keitet og så litt sånn vild ut, men han har en av de største boxe-IQ-ene jeg har sett, et av de største, ja, en av de beste tekniske jeg har sett. Han gjorde det på sin måte, så kanskje ikke sånn velskulert og velpolert ut, men det han gjorde i ringen var taktisk og teknisk veldig, veldig smart utgjort, og Davis tok jo vekk jabben hans, og da mistet Barrios veldig mye av boksinga, og på grunn av han tok vekk jabben til Barrios, så klarte han Davis for første gang i kampen i femte runde å presse Barrios bakover. Og publikum, som, det var jo en utsolgt arena, publikum ble jo helt ville hver gang Davis bare slo et eneste slag. De var jo helt crazy. Det var jo åpenbart at han var den største stjerna der. Og det er jo noe som noen gang kan påvirke dommeren. Jeg vet at WC har jo prøvd å, de har jo noen gang hørselvern til dommeren som sitter rundt ringen og dømmer kampen, sånn at de ikke skal få med seg eller bli påvirket av publikum. Så det er jo alltid noe som kan spille litt inn, så selv om slagene, nå sier jeg ikke at Davis ikke traff, han traff med en del slag, altså, men det var noen slag som bare ble slått i lufta, da ble publikum ganske ville. Jeg vet ikke om det var fordi de ikke har sett så mye boksing før, eller fordi at noen satt litt langt unna, men det ble litt sånn god stemning sånn, hver gang han slo. Og det presset Davis satt på, han fikk Barrios til å gjøre flere og flere feil. I åttende runde så ble han slått ned to ganger. Først så det virker som Davis skiftet litt nivå, eller han Barrios tok åpenbart til å forvente at det skulle komme en jab fra Davis. Men han tok også skiftet litt nivå, så gikk armen litt sånn fremover, akkurat sånn, liksom, lite millisekund ned, lite millisekund litt sånn frem, og så kom slaget rundt garden til Barrios, rett i hodet hans, og han gikk ned, og han sa jo, og han måtte bare bruke resten av runden til å overleve. Roger Hunter skrek at han måtte holde, men han tok bare og flyttet seg sånn. Han ville ikke gi seg. Han gikk jo ned enda en gang av en overhand, og det virker som det her var runden Davis kunne stoppe Barrios i. Davis hadde jo sagt på forhånd, det virker nesten som han var en profet et øyeblikk, for Davis hadde sagt på forhånd at han skulle stoppe Barrios i åttende runde, og det så ut som det akkurat skulle bli det, og
Men Barrez overlevde runden. Han kom seg ut, kanskje fordi at han naturlig er litt større, så klarte han å hente seg inn litt fortere. Og det her beviste spesielt én ting om Davis, og det er selv om han er liten, og selv om han kommer fra super fjærvekk, så klarte han, har han klart å ta med seg slagkraften opp de forskjellige vektklassene. Så han viser at han er en farlig for de fleste, selv om han er liten. Slagkraften hans er virkelig, den er der. Og i neste runde så kom Barrez litt sterkere tilbake. Hunter hadde jo sagt i ørene til Barrez at nå kommer Davis til å være sliten. Han kommer til å ha slått seg litt tom. Så nå er det din mulighet til å liksom stand your ground og ja, slå tilbake igjen på en måte. Og han var tydeligvis sliten. Og Barrez traff med ganske mange fine venstre hooks. Han slo noen hooks som han vridde liksom. Det er så, jeg vet ikke, jeg skal ikke si østeuropeisk, men det er liksom østeuropeisk, og du har på en måte albuen litt opp, og du så hooken komme litt sånn ovenfra ned. Den hook, det er liksom, kan være lett å rulle den, men da sto Davis var litt sliten her, så han sto litt sånn oppreist, så han ble egentlig ganske lett truffet av de slagene. Og da Davis kom tilbake til hjørnet, så virka Floyd Mayweather ganske irritert. Det var litt sånn confused, men liksom, hvem skal Davis høre på? Treneren sin? Eller på Floyd Mayweather? Floyd Mayweather er jo en mentor og en veldig god veileder for Davis, men han er jo ikke trener, så det blir liksom litt forskjellige mikser signaler. En sier det, han sier det. Men Floyd var veldig, veldig opprørt, og han sa at uoffisielt, jeg hadde fått med seg det, så lå Davis under på poeng. Det var Steve Farhood i Showtime som hadde, så vidt jeg husker, så hadde han vel Davis under på ett poeng etter den runden. Og det var veldig mye stress i hjørnet, og Floyd ba Davis om å gi han de neste rundene. Men tiende runde så kom Barrez så sterkt, han kom, ja, du så han hadde hentet seg igjen etter nedslaget, han kom sterkere tilbake. Han slo noen veldig harde og bra slag til kroppen, som det ikke virket som Davis likte i det hele tatt. Men så klart, det som han har sånn, ja, Davis har jo den slagkraften, nøytraliserer på en måte alt det andre gjør. De kan gjøre det så bra de vil i hele kampen, men hvis Davis bare får et lite øyeblikk hvor han treffer med de harde slagene sine, så tar han kampen. Så han traff med noen veldig harde hooks, og da stjal egentlig Davis den runden til slutt. I 11. runde så gikk Barrez ned igjen, men da var det et kroppslag. Barrez, som er ortodox, det virker som han skulle slå et slag med brak arm, og så kom han litt fram med skuldrene sine, kroppen kom litt fram, leveren var eksponert, så Davis slo en av sine kjente uppercuts, han slo det til kroppen med brak hånd, rett inn i leveren, og det virker som det her satt veldig hardt, det gjorde veldig vondt for Barrez. Han kom så opp til slutt, han virket litt sånn, ja, skal jeg fortsette, så skal jeg ikke. Han kom seg i hvert fall opp, og dommeren lot han fortsette, og Davis lukta blod, han gikk etter han og lot armen gå, og han ble stoppet stående. Han traff med et slag til hodet, og Barrez ble rystet igjen med denne gangen til hodet, og så stoppet kampleder kampen, og det var på en måte helt greit, og ingen klage fra hjørnet, det var ingen klage fra Barrez. Det var på en måte kroppsspråket som gjorde at han stoppet kampen, for det virket som han ikke hadde det bra, det virket ukomfortabel, han hadde vondt, og det var egentlig nok juling opp til da. Og jeg synes jo det som forteller at det var et greit stopp, er at Barrez ikke klagde selv. Denne kampen gikk jo litt sånn overraskende for min del på Showtime Pay-Per-View. Showtime ville gjøre Davis til en kjempestor stjerne. Jeg vet ikke altså hvor mye pay-per-views en sånn type kamp selger, hvor Mario Barrez var jo ubeseiret og hadde en av de titlene, men han er jo ikke et kjent navn, har jo ikke
veldig, veldig stor fanbase, så jeg vet ikke hvor mye tall det her kommer til å gjøre, men det virker som de vil gjøre Davis veldig stor. Arenaen var utsolgt på grunn av Davis da. Han blir veiledet av Floyd Mayweather, så han har jo en veldig lys fremtid foran seg. Men jeg synes for hans neste kamp så bør han absolutt holde seg unna Josh Taylor, som er nummer 1 i vekta. Han har alle beltene. Det her var liksom, det bare det vanlige VBA-beltet. Det var ikke, det var bare superbeltet. Ja. Jeg skal ikke begynne med en diskusjon akkurat nå om alle de her beltene, spesielt ikke alle beltene til WA, som kanskje har mest belter av alle sammen. Jeg synes fremtiden til Davis, han bør egentlig gå ned i vekten, kanskje tilbake til lettvekt egentlig. Der er det jo utrolig mange spennende kamper. Du har jo Lomachenko da, Teofimo Lopez, Ryan Garcia. Jeg tror uansett ikke at fremtiden hans er i super lettvekt. Og så var det en pressekonferanse mellom Deontay Wilder og Tyson Fury. De skal møtes 24. juli i T-Mobile Arena i Las Vegas. Det her var jo, kampen kom jo litt sånn brått på. Det var jo lenge snakk om at Fury skulle møte Joshua. Det virket som den kampen egentlig var på plass, at de skulle møtes i Saudi-Arabia til høsten, og det virket ganske spikret. Og så, nei, Deontay Wilder hadde en klausel om å møte Fury igjen. Kampen, ja, det her ble liksom en sak i retten, og Wilder fikk viljen sin. Og det her er kanskje en av de mest spesielle pressekonferansene jeg har sett i hele mitt liv. Jeg har jo sett veldig mye rart med Mike Tyson og sånne ting, men det her var veldig merkelig i den forstand at Wilder satt der bare med hodetelefonen på. Han ville ikke svare på noen spørsmål. Og han kunne ikke selge sin egen kamp, og jeg føler at det er hans ansvar å selge denne kampen. Det er han som liksom, ok, første kamp ble uavgjort, alle vet egentlig at han tapte, selv om hans argument er, nei, men han slo jo egentlig ut Fury helt til slutten i 12. runde. Andre kamp tapte han helt soleklart, han ble presset bakover og slått ut etter hvert, eller stoppet stående, men slått ned noen ganger. Så jeg føler at det her var opp til til Wilder og selger kampen. Det er han som er overbevist, og han som sier til publikum, ja, men jeg vant jo egentlig første kampen, så vi er egentlig enige nå, eller jeg har slagkraften, jeg kan slå den ut nå, så helst det er som, ja, jeg har fått et nytt team nå, jeg kommer til å slå den. Han må på, jeg føler at det er han som selger kampen. Fury, alle vet jo om Fury, alle vet jo at Fury er bra, alle vet jo egentlig at Fury har slått Wilder, og så jeg føler at Wilder sitt ansvar og selge denne kampen. Og han kunne jo for så vidt bare sagt hva som helst, så lenge han bare selger kampen. Jeg vet ikke. Det er en kamp jeg, jeg synes ikke det er så mye spenning, men jeg kommer til å se det. Jeg synes det er underholdende og gøy, men jeg synes for mann i gata, så føler jeg at Wilder hadde et ansvar å selge denne kampen, som jeg ikke gjorde. Og det hadde jo den lengste stare-downen jeg har sett i hele mitt liv. Den var at gått over 5 minutter, de bare stod og stirret på hverandre, og men det var Wilder som kikket bort først, og allerede her så var det jo Fury som fikk sitt første stikt, og han som vant pressekonferansen, han vant all snakken, han vant stare down. For boksing er jo, ja, det aller meste i boksing, du kan være så god du vil, du kan så hardt du vil, du kan være så teknisk du vil, du kan gjøre, ja, hva som helst, men det mentale er kjempeviktig. Og her synes jeg psykologisk sett så viser jo Wilder at han er veldig svak på en måte. Og jeg tror jo han, jeg føler på en måte så gjør han noe som er riktig, og det er litt sånn kompleks på en måte, for det at han må liksom bare gi seg selv den selvtilliten han kan få på hvilket som helst måte, egentlig. Han tar og lurer seg selv, han sier til selv at nei, men det var noe galt med handsken, nei, det var for tung vest og sånt, det er helt idiotiske unnskyld, men jeg tror på det her tidspunktet så må han bare gjøre det han kan bare for å lure seg selv, for å få litt selvtillit. Og det var jo, han la jo treneren sin, den nye treneren, med like skott som han har møtt før, han slo han ut med en Troy Hook i første runde i 2014, han lot jo han, Malik Scott, stå for
all snakkinga. Men jeg synes jo det viser at Wilder er svak mentalt. Det viser at han ikke har selvtillit. Det viser at han er på et veldig dårlig sted. Og uansett om han trener med Malik Scott og ser veldig bra på putt og sånn, så tror ikke jeg det er noe han klarer å overføre inn i ringen. Jeg tror ikke det er noe han liksom, fyren har bronse i OL, han har vært verdensmester som proff, han har vel over 40 proffkamper, og han har fortsatt ikke lært seg å bokse egentlig, og så skal plutselig man like godt lære han å bokse som en teknisk bokser. Jeg tror bare ikke det kommer til å se. Jeg tror det ikke før å se det. Han kommer til å, spesielt når han blir truffet, spesielt når han blir presset bak, og spesielt når han merker, oi, det her er veldig like tøft som sist gang, spesielt når han blir truffet de harde sagen til Wilder, som kommer til å være stor og tung, og bare presse han bak og dytte han, så kommer det til å være sånn, oi, nå går bare tilbake til gamle vaner. Jeg tror bare ikke at han klarer å endre seg. Det skal veldig mye til. Jeg er jo ikke sånn pessimist som tenker at, nei, men han kommer til å bokse sånn for alltid, men med Wilder så er det sånn, han har alltid vært sånn. Skal han plutselig klare å bokse mens han går bakover? Det er så problemet i forrige kamp. Han kunne ikke bokse bakover. Han gikk bare der og snublet bakover, ut av balanse, var ikke i posisjon til å slå. Han var ikke i balanse til å slå den høyre si. Han var ikke i balanse til å få noe kraft igjen. I hele tatt, han var ikke i posisjon. Han var ute i posisjon hele tiden. Kunne ikke la armene sine gå. Og hadde han latt armene gå, så hadde det ikke vært den samme effekten heller, som når han går fremover og får den distansen han vil, han får den balansen han vil, han står godt på beina. Så jeg tror bare ikke at det her kommer til å være noe annerledes enn deres forrige kamp. Jeg vil takke så mye for at dere hørte på. Husk å abonnere på YouTube. Dere kan følge meg på Apple Podcast, Google Podcast, Spotify. På Apple Podcast kan dere legge igjen 5-stjerners anmeldelse. Takk for at dere fulgte meg. Vi ses snart.